be me. I don't even know what that is. Du må ha bind for øya igjen. Hvorfor det? Fordi i dag skal han oppleve noe sjukt fett, du og Morten. Noe alle nordmenn gjør i løpet av vinteren, i hvert fall én gang. Det begynner å ligne litt på noe som var fra sesong 1, sånn scenemessig. Det er ikke noe farlig i det hele tatt, jeg lover. Sikker? Ja. Du kommer til å digge det. Ja. Jeg gråter. Ja, men da var det du som bestemte at han skulle ha bind for øya. Dette er mitt bind for øya-moment. Jeg gleder meg til å se hva... Det kan du gjøre, Safari. Det er bare å glede seg helt sykt. Har du sovet godt? Ja. Jeg håper du er utvilt nå til det her. Morten, hvis du tar tak på andre siden, så slipper han å miste balansen. Det er iset der i dag. Ja, hvis jeg faller ned, så faller alle sammen ned. Ja, da tar du med alle. Ja. Å, fy faen, for en dag. Den dagen her skulle du sett, Safari. Er det en ulv? Du har ikke skaffet en ulv nå. Nei, tampen brenner, kan jeg si. Jeg skal ikke avkrefte eller bekrefte noen ting. Dette tror jeg faktisk blir en sånn golden moment. Ikke tørt øye etterpå, for å si det sånn. Dere vet hvordan det skal hive meg opp i hjertet. Kan jeg? Jeg skal grine litt selv da. Fyre på peisen i hjertet. Det er det, Ruben. Oi. Ja. Hæ? Er vi her? Fett da. Det er jo fett, men det er ikke noen safari noensinne har snakket noe om. Det er ikke farlig, nei, safari. Det er ikke farlig. Er du sikker? Ja. Det er veldig lite farlig. Tre, to, men ikke tappe meg, for jeg må være klar til å løpe. Skal jeg slippe deg, liksom? Det er godt. Da blir vi alpaka! Se, så fint! Gråter du? Kan jeg ta den? Ja, ta på den, du. Det er ikke noe koselig, men du kan ta litt på den, ja. Han er jo klar for å sperke meg. Ja, han kan gjøre det. Tårene renner. Valgte det som er mest til å grine av. Ja. Blir rørt. Ja, jeg blir rørt, ja. Vær så god, vel holdig. Ja. Det var det eneste du fikk lov til i fjor, å gi mat, men nå skal du få gå tur og safari. Se, så flink han er. Wow. Det er godt med litt gjøl. Ta bare ha med bøtta, du. Så kan han få litt belønning. Du skal få holde det også, Morten. Han var fresh, jo. Du må ikke ha han leie nå. Ja. Det er bare å gripe muligheten, Morten. Ja, må gripe muligheten her nå. Ja, ta den sammen da, Emil. Ta. Hæ? Ikke gå baken sånn. Må man være to som holder den? Men ikke gå sånn baken. Du blir stresset. Sorry. Hva heter den? Chico. Du er vennen min. Hva slags lyd er det? Jeg skjønner han snakker. Han er født sånn, Morten. Se, nå har vi venner. Jeg digger det her, jeg, egentlig. Ja, kom med gutten min. Ja, men gå på den andre siden, da. Du går helt tullet til, Emil. Hva er det du gjør? Her. Hold den ekstra hardt. Ja, ja. Oi, oi. Ja, der, ja. Ja, ja. Nå må dere holde styr på alpakaene deres, ja. Morten og Safari. Hva er det som skjer nå? Nå går vi, da. Ja. Okay. Morten og Safari, prøv å... Ja. Nå. Se, han kom til å bakke! Safari, slapp du bare? Nei, fordi han... Ja. Ja. Han er skikkelig vrang. Ja. Oi. Ja. Ja. Og akkurat sånn her jeg så for meg det skulle bli. Vi holder her nede hvis vi holder litt kortere tøv. Så. Lytt da, Tula. Få litt kortere tøv. Dette går bra, vi bare går. Nei, ro deg ned. Det er en helt fantastisk aktivitet å ta med gutta på. Kom. Jeg synes du var flink, jeg, Morten. Takk. Veldig flink med dyr. Takk. Du minner meg litt om meg. Minner meg litt om meg selv. Hæ? Veldig flink med dyr, jeg også. Ja, hva synes dere, gutta? Jeg synes det var heftig, ja. Det var det. Bra start på dagen. Ja. Jeg synes det var veldig artig, Emil, faktisk. Veldig flink som klarer å fikse det her. Våkne i en tretopp og så rett ned til alpakaene. Ja, men jeg er ikke enig i at det er noe Safari har snakket mye om, og at det skulle bli et grineøyeblikk. Nei, men jeg sa det er et sånn typisk norsk øyeblikk som alle opplever i løpet av vinteren. Gråte Safari. Men nesten. Hvor nesten da? Det er nesten at jeg gråter innvendig. Men jeg likte den veldig godt. Jeg likte den veldig godt, jeg også.
Oi, det var nesten. Har det skjedd deg før? Den var godkjent, den. Den var godkjent. Nå imponerer jeg meg selv. Munnen full av ull, da. Har jeg det? For det var ganske dårlig ånde på gutten. Det var det, ja. Ja. Det er rart. Tusen hjertelig takk for at gutta fikk oppleve det her. Bare koselig. Og du også, eller? Ja, men det var for dere jeg gjorde mest. Første aktiviteten min, terningkast. Terningkast 10. Tusen takk. Av. Du bruker to terninger, du. Ja. Det var koselig at jeg ikke ville komme. Ja, tusen hjertelig, altså. Vi ses igjen snart, ok? Kommer tilbake. Ikke gråt nå. Det går helt fint. Men da, jeg går til bilen, ja. Du går til bilen, ja? Kan jeg bli her litt til? Ja, det kan bli her litt til, så går jeg til bilen og starter opp og varmer opp. Litt av hyttatur du skal på safari. Litt av hyttatur. Gled deg til safari. Det har du gledet deg til. Se på hytta. Har du sett en hytte før? Ja, ikke en sånn ekte hytta. Hvordan er det igjen? Vi tar en pinne for Hemsedal, en pinne for Trysil, en pinne for... Hafjell. En pinne for landet. Nå er vi både på Hafjell og på landet. Er det sant? Mm. Er det det her som er Hafjell? Ja. Ja. Se her! Du vet hva folk gjør? Jeg så en video hvor noen på fest eller et sånt er i baris eller i boksen, og så løper de sånn ut, og så... Ah, fuck! Er det ikke snøen myk, da? Jeg hørte hvor hardt det var. Jeg var de lydene som kom. Det er for ekte. Jeg tror det skulle være sånn. Men er ikke sånn myk? Det ser myk ut. Hva skal du gjøre, Morten? Vi skal gå på langrenn, safari. Oh, yes. Er du stalka? Jeg er veldig stalka, fordi jeg aldri har stått på langrenn. Eller aldri har stått på ski, da. Har du aldri stått på ski? Er det ski man bruker for å gå langrenn? Ja. Jeg har aldri stått på ski. I hele ditt liv? I hele mitt liv. Jeg ler så jeg gråter allerede nå, så skal vi ha en langrennstur foran oss. Se! Er det det man plinger liksom når man bortner? Det plinger man når man ankommer hytta. Nå er vi på hyttatur, sier du da. Ok, vent da. Du er så glad alt, eller? Så. Nå er vi på hyttatur! Ja! Ta med skia, kom du, safari. Du kan ta det ut av baggen. Alt det her er mitt? Ja. Skal jeg ta med baggen? Nei. Legge alt annet tilbake i bilen. Det her er mitt? Ja, men det var staver også. Sånn. Ta med alt i baggen. Skal jeg ta med baggen? Nei. Ja, men jeg skal ha med de her. Jeg skal ta med de. Har du med handsker? Kanskje de? Nå skal vi lære deg alt du trenger å vite om langrennsafari. Og jeg skal rive her. Vi tenkte ikke på å boke inn en som kunne der da, Morten. Jeg trodde du kunne det. Jeg kan det litt, men jeg skjønner ikke hvordan det her funker. Jeg skjønner ikke hva du skal rive i. Unnskyld. Har du gått mye langrenn? Vet du hvordan man river en sånn smørepakning? Jeg kommer og ser sammen. Jeg tror jeg mye kunne det her, ja. Jeg tror han var pro, ja. Jeg begynner å grue meg litt hvis du skal ligge på det nivået her, at vi ikke får av plastikken på toppen av smøringen, liksom. Sjekk, da. Safari, sånn gjør man det. Åh. Dette kunne både jeg og Morten fra før. Hvor er skia dine, safari? Tørrtrener du? Jeg har sett folk som har gått sånn her.
Langrenn er så kaosaktivitet sånn der, Jeg så tror mye. Ikke det trenger å være så kaos som det du har gjort det til nå. Nei, vil du prøve? Du bare gjør sånn her. Fra her til her. Jeg fikser opp i det her. Nei, nei. Ikke så langt opp. Hvorfor det? Fra her som jeg merket det opp. Ja, sånn ja. Her, ja. Opp til der. Ja. Ja. Det går ikke. Sånn. Bra. Er det noe? Ja, den er ferdig den. Her er den andre. Hvis jeg hjelper meg å holde den. Nei, men ta den. Nei, sorry. Jo, det er jo samme sted. Det er nei, samme sted. Du ser jo det. Ja, det ser, ta den ved siden av hverandre. Det er ikke samme sted. Sånn, ja. Hva skjer hvis man smører der nede, da? Jeg vet ikke. Jeg vet ingenting, ja. Safari, du kan ikke bare sparke den og regne med at du treffer. Nei, nei. Jeg har sett noen gjøre det. Ja. Nei. Morten. Nå? Morten. Ja, nå kjører vi. Jeg har rotet bort korken til smøringa. Nå tror jeg han er klar, Emil. Er du klar, eller? Ja, vent litt, da. Safari, vent, da. Vi må finne ut litt, vi også. Jeg klarer ikke å stoppe. Jeg blir en stoppemann. Du stopper jo nå. Husker du vi har snakket om å gå fiskebein? Ja. Hvis du tenker det motsatt av fiskebein, da stopper du sånn. Ja, men hvordan? Og så ploger du liksom. Jeg kan prøve nedover. Så jeg må bare squeeze inn. Ja, og så på en måte skrense. Yeah, fett safari! Åh, nesten. Er det sånn? Ja, du stoppet jo. Ja, men klarer jeg å stoppe hvis jeg går ned over en stor bakke? Nei, det tror jeg ikke. Skia er komplisert, da. Det kommer til å gå til helvete, da. Jeg tror det. Ta med sekken din, Emil. Jeg skal bare teste med bra gli. Alt er is, da, det er klart å ha bra gli. Ja. Feil vei, Safari. Skal jeg hjelpe deg opp, Ad? Jeg klarer det. Kommer du deg opp? Nei! Hvordan kommer jeg meg opp? Har du satt deg fast i deg selv? For der ser jeg allerede nå ikke kommer til å gå. Jeg klarer liksom ikke å... Ja, ja, nå er du inne på noe. Ja, du er jo proff, vet du. Og så... Kom igjen, da. Sånn. Au! Ah! Og sånn? Nei. Og så sånn? Ja. Vi må jo bare få det til. Kommer du opp nå? Jeg kommer til å knekke et bein. Gjør du det? Ja. Følg meg nå. Få ut det beinet her over. Ikke gjør noe mer enn det jeg sier nå. Ok. Sånn. Så lener du deg mot meg, liksom. Gjør du det? Nei! Da er du opp igjen. Hvor er Emil, da? Emil! Vi går på tur sammen, eller? Ja, det var bare gøy å teste litt. Turen startet her. Kanskje du skal gjøre det sånn sidelengs, som jeg sa i sted? Hvis du snur deg sidelengs. Ja. Du går feil vei. Hvis du... La meg, da. Hvis du snur deg, sånn som jeg gjør, ja. Altså mot meg, så glir du ikke like mye. Se hvordan jeg står. Jeg skulle bare teste en ting, og det var som jeg trodde. Hva da? Det er raskere å gå med skia rett frem. Der, ja, Safari! Da er vi i gang. Kom igjen! Emil! Emil! En ting jeg kan si, du er veldig dårlig på å lære bort ting. Morten er flink, og det her er ikke hans aktivitet, for å si det sånn. Jeg trenger ikke din hjelp, Emil! Nei, det er nettopp det jeg vet. Det er derfor ikke jeg gidder heller. Skal jeg aldri ha det morsommere på ski før noensinne?
Ja, men jeg klarer ikke å stoppe. Jeg klarer ikke å snu. Hvis du er redd, så bare legger du deg bakover. Bare legg deg. Jeg ikke lærer å være en taper. Bare legg deg sånn. Det var nice. Aldri gjør det, Safari. Brekk hele armen når du tryner. Ikke. Hei, hei. Ikke gjør sånn, Safari. Bare legg deg sånn, Safari. Det skal jeg gjøre. Ja, ikke sant? Da er du ikke redd lenger. Lykke til. Åh, helvete! Ok. Jeg går etter han, jeg går litt fortere i sporet her. Safari! Hæ? Hva gjør du? Du kan ikke bare gå i sporet. Det er tre spor her. Ta den andre eller den andre. Nå setter vi oss sånn. Lavt ned, stava bak. Sånn som du tørtrente på parkeringen. Ok. Er du klar? Ja, ja, fett, da. Safari! Heia, heia! Rått, Safari! Dritkult! Det gikk jo bra! Bra! Fortsett, fortsett! Veldig bra, Safari! Ah, det var gøy, eller? Ja, hjertet mitt dunker som hell. Er du fornøyd med smøringen, eller? Jeg vet ikke hvordan det smøringen er. Nei, du vet ikke hvordan det ikke er. Kom hit, Safari. Kjenn på det her, da. Det her er det jeg lever for! Norge! Hvorfor er det sånn det? Hei, hei. Hallo. Norge er så pen. Det er fint her. Ikke gå i sporet mitt, da. Nei, jeg skal ikke det. Jeg bare... Nei, Emil. Emil, ikke gå i sporet oss, da. Tilfellet du tar meg gjennom og går gjennom meg? Ja, men du går jo sporet mitt. Hæ? Hele tiden. Tusen takk. Vi er i samme skispor! Hvordan stopper jeg? Vi er i samme skispor! Jeg tror det går bra. Det var en oppoverbakke, heldigvis. Ja, ok. Tusen hjertelig. Men vi kan sikkert ta høyre spor etter hvert. Nå går jeg litt sånn low-key i sporet til Safari, for så fort han merker at jeg går i samme spor som han, så må jeg flytte meg. Vet du hvor vi skal? Ja, rett frem, rett frem. Ikke gå inn i sporet mitt, Emil! Unnskyld, unnskyld. Kan dere slutte å gå i sporet mitt? Sånn, og så tråkk ned vekta di. Tråkk ned vekta. Ikke gå på ytterkant på skinn. På midten. Tråkk på midten der det er smurt, Safari. Ja, jeg vil bare komme til toppen. Du kan jo ikke smøre. Jeg vil ikke gli opp på bakken, Emil. Klister, klister. Gli her. Nei, han kommer seg opp nå. Det er bra. Der, vet du. Se. Hei, hei. Hei, hei. Da var vi bare den manndomstesten her igjen, da. Eller kvinnedomstesten. Unnskyld? Er den bratt, den bakken der? Ok, takk. Men jeg er redd. Hvorfor er du redd? Jeg vet ikke, Emil. Kanskje fordi jeg aldri stått på ski før. Nei, jeg tør ikke. Skal vi bare gå for den alle tre? Du tror du klarer den, Morten, så du har ikke noe å tape. Nei, det går fint, det. Jeg kommer ikke til å tenke på å legge meg bak. Jeg kommer til å bare stresse, og så knekker jeg et bein. Ok, vi bare gønner da. Ja, ja. Okay, ja. Kan han. Det går vel bra, det. Ja. Oi, shit. Det her går så bra. Sett Safari seg bare ned. Ja. Jeg kommer ikke opp! Nå er du inne på noe. Oi, oi. Hva skjer nå? Oi. Det er digg! Selvlært. Jeg synes det var digg å sitte på rumpa ned bakken. Ja. Jeg ser nå at jeg skulle vært mer involvert i den læreprosessen. Se hvor fort han går, altså, Fari. Der har vi møtt vår overmann i hele gjengen. Det er knaks. Det er knakk bindingen i stedet for. Nei. Se på foten.
Det er aldri å finne. Kan jeg stoppe og skifte tilbake? Nei, du får ikke stoppe mer på de der, for å si det sånn. Hvordan skal jeg komme tilbake da? Vi må gå. Jeg kan ikke stå sånn her. Du klarer jo ikke å gå dritbra på to. Jeg vet ikke hvor god du er på en. Skal jeg prøve med en? Jeg prøver litt da. Men ta den bindingen, så kan vi se om det er noen løsningsmekanisme. Ikke ødelegg. Safari, du har ikke knekt den. Men du tryner ikke den eneste gang. Jeg tryner. Nei, det gjør ikke. Jeg koser meg når jeg tryner. Men jeg klager som helvete. Du har ikke klaget i det hele tatt. Nei, du har ikke klaget i det hele tatt. Du har aldri vært med på en skikkelig norsk familielangrennstur. Jeg vil ikke gå mer. En bakke til, gutten min. En bakke til. Jeg vil ikke gå mer! Sånn da. Skia mine glir bakover. Er det sånn kitt her? Ja, jeg tror det er det. Noe alle kan kjenne seg igjen i. Og når du endelig kommer frem, tenker sånn, sola, digg, så fyrer du bål i motvind og får all røyken og blir kullesforgiftet. Jeg lurer på om det er en nordmann som ikke har vært forbannet på langrennsski før. Hva synes du om langrennsstur, Asfari? Jeg synes det er digg, ja. Ja, du digger det? Jeg synes det er heftig. Det er bra. Det er det viktigste. Du tok det helt sjukt fort, da. Jeg synes jeg var helt på trinne, ja. Nei, jeg synes du er helt rå på alt du gjør. Så du hvor mange ganger jeg falt ned? Jeg synes ikke det var skille. Knakk jo den ene ski-scenen her. Ja, men det er utstyrsfeil. Å, fy flatt, der kom bålet rett i fjeset. Skal begynne å dra på langrennsskitur hjemme. Ja, du skal det? Jeg skal få med mamma på det, ass. Ja, gjør du det? Det gikk veldig fint, i hvert fall. Jeg er veldig takknemlig. Vi rekker å kose oss en del i kveld, også. Vi har bare startet. Vi har bare startet hytteturen. Skal vi ta opp soloen i en liten hytteskål, da? Er det gutten i røyken? Gutten i røyken? Hvorfor kom jeg bort til meg? Skål for hytteturen. Er det bare hjemveien igjen? Lille bitte plasser. Vi må gå tilbake nå, så ferdig, tror jeg. Du har ikke ski. Du har ikke ski. Jeg kan stå på en ski. Vi får se, vi får se. Nå koser vi oss! Hvem sier du det til? Norge. Ok. Ja, Safari. Jeg ser dere koser dere i Norge. Det er heftig å se. Ja, tusen hjertelig takk, Norge. Du er så pen. Ja, Safari. Dere er så pen også, gutta mine. Sier Norge. Da skal jeg si tusen takk, Norge. Tusen takk, Norge. Si takk, baby. Tusen takk. Til Norge. Norge. Jeg vil ta vare på et par. Men hør på noen som har spilt det før deg nå. Ja, men du har jo et par. Jeg vil også ha et par. Det er en sånn man sparer til slutt, i tilfelle man ikke får noe annet. Ta vare på toerne og kast. Ja, men jeg vil jo spare på den også. Kast, så skal du få det paret. Han får ikke mulighet til å ha noe bedre enn sekser i par. Ja. Nei, men til senere, hvis han slipper å stryke noe. Emil vet at jeg kommer til å vinne hvis jeg velger de her, så han prøver å bare ta meg ut av spillet. Men var det sånn her du tenkte at hyttetur skulle være? Men det her er koselig. Ja, det er dritkoselig, jeg er helt enig. Jeg bare lurte på sånn, for du har snakket mye om det, at det bare liksom lever opp til forventningene dine, da. Ja, men hva gjør man på en hytte, da? Hva er en hytte? Er ikke det et sted man drar vekk fra store byen til å bare chille? Folk i alle aldre drar på hyttetur. Ja. Sånn det jeg og Morten startet med hyttetur, det var vel først med familie, så med familien til venner. Mm. Så var vi jo sånn 17-18 gutter. Mm. Det eneste jeg får er snaps hvor folk driver og hopper ut i snøen. De legger ut på story. Ikke helt naken, men i baris. I baris, ja. Det er ikke noe fasit på hyttetur, egentlig. Men det vi gjør nå er veldig typisk hyttetur.
sitter og spiller jatsi. Hadde jeg gjort det her når jeg var 18, så hadde jeg klint meg selv i trynet. Skulle jo rett på afterski, da. Skal vi på afterski? Nei, vi skal ikke på afterski i dag. Men vi skal ha en afterski etterpå. Ikke nå. Jo, vi skal... Nei. Hva mener du ikke nå? Vi skal ikke ha afterski. Du går jo ikke først på langrenn, så dusjer du, så bader du, så tar du bastu, så kler du på deg, så spiser du middag, så tar du på deg kosetøy, og så spiller du jatsi. Så tapper du jatsi. Og så skal du på afterski. Kanskje ikke du gjør det, men det skal bli afterski her etterpå. Bordet skal ryddes unna, det skal bli dansegulv. Hva sier Jern? Jeg vet ikke, men han er glad.